Hei, jeg heter Masihar Keshvari og er politiker i Fremskrittspartiet. I høst er det kommunevalg i Norge. Husk at det viktigste er ikke hvem du stemmer på, men at du bruker stemmeretten din til å være med og bestemme hva slags samfunn vi skal ha. Hva pleier du å spise når du er i Syden? Hvis du er usikker på hvilken parti du skal stemme på, kan du følge valgkampen på en annen kanal enn denne. Rakel Nordtømme er gravid. Hva tenker du om det? Her på TV Norge er du opptatt av andre ting. Var det riktig av Tone Damli å kalle datteren sin for Billy?